President, det en viktig interpellasjon som tas opp i dag. Kanskje ikke det tema som mest diskutert i Stortinget når vi drar opp og trekker konklusjonene etter enhver periode man har vært gjennom, så har disse temaer litt for lite fokus over seg. For i det vide og brede så snakker vi faktisk om en av de største økonomiske postene på vårt statsbudsjett. Og FN har faktisk vært i en situasjon hvor man nå de siste tider har fått en del søkelys på seg, jamfør den siste rapporten som har vært diskutert, som går på FN som bistandsorganisasjon, hvor Norge kanaliserer 8-9 milliarder gjennom systemet. Det er liten tvil om at Norge på dette området har satt varige spor etter seg rundt om i verden, som fredsaktør, som bistandsaktør, og som en nasjon som har et ekte hjertebank for at FN som organisasjon skal ha den status og den myndighet og den autoritet som vi alle sammen ønsker. Men som utenriksministeren er inne på, så er det jo sånn at FN blir ikke sterkere enn det medlemslandene er i stand til å gjøre den. Og det er soleklart en institusjon som har et driftsbudsjett på en fjerdedel rundt cirka i forhold til det norske statsbudsjett, så sier det ganske mye om FNs mulighet til å kunne påta seg den rollen som vi alle sammen nok ønsker. Det er liten tvil om at verdenssamfunnet har et ansvar. Uro et sted i verden har veldig ofte en smittende effekt og kan være en bidragsyter til å skape en spredning i uro. Og det er jo det som også denne interpellasjonen tar opp. Og jeg synes det høres greit ut som utenriksministeren klargjør i den distinksjonen som interpellanten har vært inne på, at sitat, vi skal gjøre begge deler. Vi skal delta både gjennom FN-mandat og via aktører som utfører jobb for FN gjennom og via FN-mandat. Utfordringen fremover blir både FNs egen kapasitet og også på den andre side, norsk kapasitet til å være sterk bidragsyter. Det er liten tvil om at i en situasjon hvor sannsynligvis bidragene til FN er i ferd med å gå nedover som følge av finanskrise og så videre, så vil vi samtidig komme til å se at ikke bare Norge, men også andre land militært sett kanskje ikke lenger har den samme evnen som tidligere til å bidra. Og det synes jeg er et helt vesentlig poeng i denne debatten. Hvordan skaffe oss selv kapasitet til å gjøre den jobben som våre ambisjoner tilsier, og hvordan gjøre FN politisk i stand til å gjøre jobben som den skal gjøre på vegne av de som bidrar og som skal være hovedaktør. For det er ingen tvil om at behovet for et sterkt FN som kan i hvert fall være politisk i stand til å så få vedtatt de nødvendige mandat for aksjoner, de kommer til å være i et økende omfang. FNs styrke og evne er det som i det hele tatt i dag er oppe til diskusjon, og hvor jeg synes også den norske regjering har en forpliktelse som en av de beste bidragsyterne, også økonomisk, til å sørge for at de reformer som må gjennomføres i FN-systemet blir gjennomført. Og til slutt, så er man nødt til å ta den diskusjonen i hjemlandet om hvordan skal vi være i stand til å ha den kapasitet til å trå til i disse aksjonene hvis vi ønsker å delta, med mindre at vi bare har som ambisjon å skal være en finansiell bidragsyter. I dag er ikke det norske forsvar i stand til å påta seg noen flere og større oppgaver enn vi allerede er involvert i.